Miljøvennlig kjøring er å bruke bilen så smart at du bruker minst mulig drivstoff og slipper ut minst mulig eksos. Eksosen fra bilen din inneholder både partikler som forurenser lufta der du kjører, og klimagassen karbondioksid, eller CO2, som bidrar til global oppvarming. Miljøvennlig kjøring er lett å få til, og det gir bonuseffekter. Du bruker mindre penger på drivstoff, og du får en mer komfortabel kjøretur. Tenk igjennom, kan du gå, sykle eller ta bussen før du finner fram bilnøkkelen. Tenk også igjennom hvor du skal kjøre og planlegg kjøreturen. På den måten så kan du unngå unødvendig kjøring. Når du skal sette i gang, så er det viktig at du øker farten bestemt, sånn at du på et raskere tidspunkt kan få et lavt turtall. Kjør på så høyt gir som mulig, og når du skal øke farten din, så kan du gjerne hoppe over et gir. Det er bra for miljøet, og det er også bra for motoren. Ned bakken her, så slipper jeg bare gassen, så bruker jeg rullekraften. Og da er jeg helt bensinkutt. Inn mot kryss så har jeg som mål å unngå å stoppe. For det at når man stopper og skal sette i gang, så bruker man unødig mye drivstoff. Og hele tiden når jeg kjører, så prøver jeg å skape litt god plass rundt meg. På den måten så kan man også unngå unødig stans. Håper du har lært noe av tipsene mine i dag. Og hvis du følger dem, så kan du spare opp til 20% drivstoff i året. Det er mye penger, og ikke minst CO2-utslipp.